Yes. Da er vi i gang igjen, da. Sjøørretfiske. Jeg er ikke helt ferdig med laksefiske ennå. Jeg skal ha et døgn i låget nå om 2 dager. Men da rakk liksom ikke å dra til noe elv, så nå blir det litt sjøørretfiske istedenfor. Men det er jo litt sånn faktisk litt sånn høstfølelse i dag. Det har vært noen sånne dager i det siste nå. Kameraer og alt, vet du. Det er jo ikke vaska og gjort rent, og det er litt dumt, det. Tja, hva skal vi ta på, da? Skal vi prøve med loppa, eller? Det jeg har savna litt i sommer, på en måte, altså jeg har prøvd å lage litt film og sånn, men jeg har ikke hatt helt lyst til det, på en måte, fordi når du fisker laks, så blir det litt annerledes. Men ute på sjøørretfiske så er det mer. Litt lettere. Det er vanskelig å forklare. Sånn. Det holder, det. Så må vi se da om det er noe annet enn makrell å få. Det hadde jo vært gøy. Vi kunne dra på en. Vi kunne dra på en sjøørret. På første sjøørretturen nå i august. Ikke fiska sjøørret siden mai. Det er deilig, da. Så er det perfekt i dag. Det er litt sånn bølger. Ja, jeg tror vi skal bytte til loppe ganske kjapt, for at jeg tenker litt sånn. Det har vært så mye sild nå, så det er vel den sjøørreten møkk. Oi! Nå er vel den sjøørreten møkk lei av å spise sild. Da har vi pålandsvin. Det er bra. Så jeg er ute på den gode, gamle plassen min, da, som jeg har nesten som sånn tradisjon, at jeg alltid starter sjøørretfisket her. Det er vel fordi at det blir ofte en sånn kort tur første gangen. Jeg liker å starte her. Får rigge opp et kamera for dere her, så dere kan følge med litt, dere òg. Det er lenge siden jeg har vært på tur med dere nå. Det vil si, jeg er jo på tur aleine. Det er liksom litt trivelig å dra på tur og preike litt i kamera, for jeg føler liksom at jeg har med mannen, da. Det er litt hyggelig, ja. Fikk så gode nyheter i dag, vet du. Veldig gode nyheter hjemme i dag. Noe som ordna seg, som har gått og hengt over meg hele sommeren. Det var veldig deilig. Linekurven har jeg glemt, og håven har jeg glemt. Litt sånn nybegynnerfar. Det må man forvente. Det å gjøre noe annerledes er som å ha gått etter den laksen hele tida nå. Det å gjøre noe annet. Men det er det som er litt deilig, å ta sånne. Oi, der var det noe. Kan ha vært bom. Ta litt sånne breaks. Det var bom, ja. Man får tilbake lysta. Jeg var jo litt lei sjøørretfiske da jeg begynte med laksefiske, og da var det kjempedeilig også. Jeg er litt lei laksefiske, og deilig å begynne med litt sjøørretfiske. Nå tar vi på loppe, da. Det var egentlig det jeg hadde tenkt å fiske. Da. Ja, jeg gleder meg til den høsten her. Ha med dere på tur.
preiker jo ikke så mye med meg selv med, på laksefisk og ikke filmer og sånn. Man bare fokusert skal ha laks, skal ha laks. Loppeinntrekk. Let's go, hey ho. Siste kast her, og så går vi til stranda. Det var 10-15 kast, det er null uttelling. Prøver vi litt her. Der tok den sjøret! Der tok den sjøret! Den kjenner jeg nå! Jeg har ikke hov! Jeg har ikke hov! Det var artig! Det var artig! Takk helt inn i land! Kilofisk nærmere det i hvert fall. Jeg har jo ikke hoven, det var jo veldig dumt. Det var dumt. Skål! Feitfisk. Det en feitfisk. Sjøret. Det var gøy. Jeg skal ha med meg den hjemme for å bli en liten øret på middag. Det var jo veldig fin kondisjon på den da. Jeg tok jo helt inn av kanten her. Jeg skulle hatt håv. Og håbeksen. Det funket det med teorien min, og jeg tenkte at de har vel spist så mye sill. Så det er vel... De har noe annet, kanskje, så jeg tenkte loppe. Det har vært så ekstremt mye sill i år. Oi. Thank you.
elsker det snøret her i motvind. Jeg synes det er så bra. Jeg prøvde et annet igjennom, og så gikk jeg tilbake til den en gang. Jeg tror jeg var blitt litt bortskjemt, faktisk. Jeg begynte å tenke at det ikke var så bra, og så prøvde jeg litt annet. Det er utrolig bra til det fiske jeg driver nå, altså. Også hele året. Det er så bra vintersnøret også. Jeg kan virkelig anbefale. Jeg liker det veldig godt. Det kan være litt vanskelig å forstå når du kaster med det, men det er sånn som god vin eller god musikk, som de sier, at jo mer du eksponerer deg for, jo bedre blir det. Så synes jeg, men du må, altså jeg synes i hvert fall, at du må ned en klasse. Så hvis du har en 7 stang, så går den ned til 6, og det gjelder alle stengene mine. Det er ikke sånn at det er én stang jeg har som det ikke gjelder for. Så jeg vil si at har du stang som du vet er ca. klasse 7 i forhold til det jevne over, så går den ned til klasse 6 nede. Det er i hvert fall det jeg synes funker. Vi kjører fisken her i dag. Den kan vi ikke klage på. Det er gøy. De er så fine nå, vet du. De har spist opp tidlig på høsten. God mat. Oi! Thank you.